I dag har vi filmdag her hjemme. Dere ser helt sikkert at Lars Christian driver og styrer litt rundt baki her. Vi har pyntet til jul. Og det er fordi at vi skal filme en adventskalender. Og den kommer til å gå her på bloggen og på YouTube-kanalen min. I den adventskalenderen her så kommer jeg til å dele ut masse fine premier. Og jeg kommer til å ha kjempemange gode rabattkoder. Så da lønner det seg selvfølgelig å følge godt med helt fram til julaften. Vi har veldig lyst til at 20% av overskuddet til kalenderen skal gå til et veldedig formål. Og helst da et... Hva skal jeg si? Og helst da et veldedig formål som har med barn å gjøre. Og da vil jeg veldig gjerne ha ditt innspill på hvem disse pengene bør gå til. Så legg gjerne igjen en kommentar i kommentarfeltet hvis du har et godt forslag. Som jeg nevnte tidligere, så kommer kalenderen til å gå både på bloggen, men også på YouTube. Så for å få best mulig utbytte av kalenderen, så lønner det seg å abonnere på YouTube-kanalen. Det kan du gjøre ved å trykke på abonner, eller ved å klikke på ansiktet mitt her. Jeg gleder meg masse til adventskalender, og det håper jeg at du gjør også. Ha det!